Det skal, ja, det blir litt blanding av tale og lesing dette her, men først om denne teksten så må jeg si at det er et omarbeidet kapittel av som jeg skrev sammen med en kollega, Toralf Metveit. Han er også veterinær og vil jeg mene en av de aller første veterinærene som begynte å snakke om dyrevelferd. Han er nå pensjonert for en god del år tilbake og har da vært en av de virkelig tidlige pionerene på det feltet som jeg kommer til å snakke om nå. Så dette kapitlet er da skrevet sammen med ham og utgitt i boken «Hvem er villest i landet her?» som ja, den ble utgitt i fjor. Redaktør var Tønnesen, Solum og Larsen på Academic Press, tror jeg det forlaget het. Ja, Milton i Ar. Dere har det, ja. Ja, men så bra. Da vet alle hva det er snakk om. Så jeg synes at det kapitlet passet veldig bra som utgangspunkt for nettopp å diskutere veterinærens rolle i samfunnsdebatten. Snakker vi for dyr, snakker vi mot dyr, og så hvordan bruker vi vår kunnskap? Jeg er jo da veterinær, og jeg jobber med å øke kunnskapen om dyrs behov og respekten for deres interesser, og også øke deres status i samfunnet. Jeg jobber for dyrs rettigheter. Og jeg ble veterinær fordi jeg ønsket å jobbe mest mulig effektivt for dyrs rettigheter, så det var et bevisst valg. Det var dyrenes rettigheter som kom først. Da jeg var veldig ung, begynte jeg med å jobbe i NOAH, og så når jeg skulle da velge meg en utdannelse, så falt valget på veterinærstudiene. Det var det jeg mente jeg hadde bruk for. Og det i seg selv sier jo noe om liksom, samfunnets tanker om denne profesjonen, og hvordan oppfatningen av den profesjonen er ute i samfunnet. Altså en veterinær er noen som vil dyrenes beste, og ikke minst en veterinær vet hva som er dyrenes beste. Det er en oppfatning som jeg tror mange har, og som jeg ikke bare tror og at mange har, men som det også har gjort studier på. Studier viser jo at dyreeiere av familiedyr spesielt, og de er det mange av, de rangerer veterinæren som det yrke de oppfatter at yrkesutøverne har størst evne til medfølelse i. Så det er altså ja, ikke legen, det er veterinæren. Og publikum forventer at veterinærer skal bry seg om sine pasienter og gjøre det som er best for dem. Men samtidig så er det ganske få som meg, altså det er få veterinærer som jobber konkret for dyrs rettigheter. Det er mange veterinærer som jobber innenfor bransjene som jeg jobber for å endre eller til og med avvikle, sånn som forskning, altså da for eksempel forskning med dyr, kjøttindustri, underholdning med dyr og pelsindustri. Og det er mange veterinærer som vil si at de jobber for dyrevelferd, men ser man nærmere på veterinærenes arbeidsplasser, så handler det ofte om begrenset eller tvert imot negativ dyrevelferd, som mer om monitorere og kontrollere, men ikke hindre lidelse for dyr. Innenfor mange områder i samfunnet så blir jo dyr sett på som midler vi kan bruke. Det er akseptert og lovlig at de blir utsatt for levevilkår som man aldri ville ha akseptert for eksempel familiedyr. Det er akseptert at de utsettes for en viss grad av lidelse, og til og med så er det meningen at de skal oppleve smerte av og til, som for eksempel i smerteforskningen. Det kan være en utfordring for veterinærene å fremme respekt og omtanke for dyr i et yrke som ofte møter systemer og praksiser som er bygget på helt andre verdier enn nettopp respekt og omtanke. Og grunntanken bak kjøttindustri, pelsindustri og forsøksdyrindustri er jo tvert imot tanken om at dyrs interesser teller mindre enn våre egne. Å være den som skal lindre lidelse når lidelsen er en forutsetning for systemet som man er forventet å akseptere og jobbe innenfor, det er en selvmotsigelse og potensielt konfliktfylt rolle. Så hva skjer liksom med veterinærrollen når man er ansvarlig for pasienter som er ment å leve i trange nettingbur, ment å ha kroppslige egenskaper som ikke er bra for dem, og ment å dø tidlig? Er veterinæren i kraft av sin faglige bakgrunn en garantist for god dyrevelferd for de dyr som vedkommende har ansvar for, eller kan veterinærens faglige autoritet også bidra til å skjule dyrevelferdsproblemer, nettopp fordi troen på den faglige autoriteten skjuler at også veterinæren må forholde seg til andre, for eksempel politiske eller økonomiske interesser? Hvordan påvirker veterinæren som yrkesutøver debatten om dyrs rettigheter og dyrevelferd? Det kommer det mer om nå, fordi først har jeg lyst til å si litt om
utgangspunktet for veterinæryrket i Norge. Da veterinæryrket først kom til Norge, var det jo ikke dyrevernhensyn som var utgangspunktet. De første veterinærene, som da for det meste var utdannet i København og Stockholm, hadde sin fremste oppgave innen militæret for å holde hestene skikket til krigstjeneste. Og et kriterium for å bli tatt opp ved veterinærstudiet var også at man skulle være av bondestanden. Det var ikke så mange kriterier for å bli veterinær på den tida. Det var bare ikke et yrke med så høy status som det har nå. Men et av kriteriene var at man skulle kunne lese og skrive, og så skulle man være av bondestanden. Så, ja, og dermed så skulle man jo da ha bruksmessig befatning med dyr, eller man har automatisk erfaring med en bruksmessig befatning med dyr. Og det er en tradisjon som har holdt seg ganske lenge. Nest etter militærvesenet var det veterinærenes betydning for landbrukets økonomi som kom i sentrum, da smittsomme produksjonssykdommer begynte å rive og slite i Norge også, så det begynte å vokse frem her også. Da fikk yrket en høyere status, fordi det var liksom denne kampen mot de smittsomme sykdommene som var viktig. Tradisjonen med at bondesønner ble veterinærer bidro jo nettopp til at landbrukets økonomi for mange veterinærer ble oppfattet som et hovedanliggende. Og så lenge økonomien først og fremst var avhengig av at dyrene ikke døde av smittsomme sykdommer, så var det jo en slags logisk sammenheng her. Imidlertid så forandret jo tidene seg, og økonomien kunne også fremmes ved andre grep overfor dyrene enn bare det å holde dem friske og holde uønskede agens unna. Veterinærens rolle var imidlertid fortsatt i stor grad definert som en sånn landbrukets hjelpemann. Og vi har en stortingsmelding om dyrevelferd som kom i 2002-2003, og den beskriver også den rollen og den utviklingen og hvordan den har holdt seg opp da til 60-70-tallet og videre. Den sier blant annet dette: fagfolk med biologisk bakgrunn, som veterinærer og husdyragronomer, interesserte seg i mindre grad for dyrenes adferdsmessige behov. De konsentrerte arbeidet om å bekjempe sykdommer og bedre hygienen, effektivisere avlen og optimalisere fôringen, alt som bidrag til å øke produksjonen. Veterinærens oppgave som bidragsyter til husdyrbrukernes økonomi var til og med nedfelt i veterinærloven av 1948, som fastslår at veterinærens oppgaver blant annet er å arbeide for husdyrbestandenes sunnhet og medvirke til en økning av dens avls- og yteevne. Så her står produksjonen veldig i sentrum, til og med i loven, som heldigvis er endret nå, må jeg få understreke. Veterinærene oppleves jo i dag å ha en naturlig rolle når dyrs ve og vel skal diskuteres. Men hvis man da har dette bakteppet i hodet og ser hvordan vi har opptrådt gjennom historien, så kan det virkelig stille spørsmål ved om norske veterinærer har benyttet denne rollen aktivt nok. Deres stemme for dyrene som yrkesgruppe har jo ikke alltid vært tydelig i Norge gjennom industrialiseringen av norsk husdyrbruk, fremvekst av nye utnyttingsformer og økt antall norske dyr under menneskelig kontroll. Det er ingen sterk veterinærfaglig kritikk mot områder av utnytting av dyr som har utmerket seg gjennom tiårene av rask samfunnsutvikling i forrige århundre og dette. Det har blitt litt bedre i dette da. Men Veterinærforeningens president Marie Modal beskriver som veterinærens deltakelse i dyrevelferdsdebatten på denne måten. Det er et intervju som vi gjorde med henne i vårt magasin Noahs Ark. Veterinærer som gruppe har kanskje ikke alltid vært synlige på dette området, selv om vi enkeltvis er opptatt av dyrevelferd hver dag i vår vanlige praksis. Og det reflekterer noe av det at det skjer i det små, ikke sant? Det skjer som mann mot mann, holdt jeg på å si, og til dyreeieren at ja, kanskje du skal endre litt sånn og litt sånn, men man går ikke inn i hva samfunnet som helhet faktisk aksepterer overfor dyr. Og som engasjert i dyrs rettigheter i over 24 år, og 12 av dem som veterinær, så vet jeg jo at de veterinærene som har brukt sin kunnskap i samfunnsdebatten til dyrenes beste, de er ganske få. De har blitt flere de senere årene, men de kan vel telles på en hånd, i hvert fall de første årene som jeg var aktiv. Og så veterinærens rolle, den har da kanskje i stor grad bestått i å overbringe sine bekymringer for dyrevelferd i sine moderate former og i lukkede fora, enten i veterinærfora eller sånn direkte til dyreeier. Og da kan man spørre, hvordan har den innstillingen påvirket samfunnsdebatten angående dyr? Veterinærens ideale med å ordne opp i minnelighet, som
til dels kunne være berettiget i relasjon til enkeltmennesker som dyreeiere i små samfunn, risikerer å omformes til en stilltiende medløperrolle når dyreeiere blir landbrukssamvirker og industrigiganter. Om veterinærene som er ansatte i for eksempel Nortura kritiserer kyllingenes veksthastighet og beinhelse og plassmangel på bakrommet, så hjelper det lite for den politiske og offentlige debatten om hva samfunnet er villig til å tillate av ulemper for dyr innenfor industriene. Taushet kan jo da tolkes som enighet, og offentlig taushet fra den yrkesgruppen som publikum kanskje forventer mest engasjement fra i dyrevernssammenheng, er ingen positiv pådriver for dyreetisk debatt. Men veterinærer har dessverre ofte gått lenger enn taushet når det gjelder å forsvare behandling av dyr, som man faglig sett bør innrømme at medfører dårlig dyrevelferd. Før det ble forbudt å kastrere grisunger uten bedøvelse i Norge, gikk for eksempel flere norske veterinærer åpent ut i mediene og hevdet at grisen ikke syntes det var vondere å bli skåret i enn å bli løftet opp og holdt. Og det er faglig feil, for det medfører mer smerte å bli skåret i, nødvendigvis. Og etter forbudet så er det jo imidlertid veldig få som hevder det. Jeg har faktisk ikke sett noen kollegaer som har hevdet det. Så man retter seg til lovverket, men man går altså inn i debatten med ufaglige argumenter. Og man kan se en parallell i Australia hvor såkalt mulesing, altså det å skjære huden på bakparten av sauene, er tillatt for å unngå at fluelarver setter seg inn i disse svære foldene som da dyrene er avlet til å ha, for de skal ha mye ull. Og australske veterinærer går veldig hardt ut og sier at dette er et dyrevelferdstiltak, dette er fullt ut forsvarlig, dette er ikke mye smerte involvert i det. Mens norske veterinærer har der ikke noe problem med å være skarpe og krasse i forhold til at dette er dyrevelferdsmessig uforsvarlig. Så man ser liksom at man klarer å kritisere det som er ulovlig her, men ikke det som da per i dag er lovlig og der man kanskje trengs mest i debatten. Og veterinærer fra næringsorganisasjonene kan jo opp gjennom årene også siteres ganske flittig på at pelsdyr, dyr, industrielt landbruk, forsøksdyr og så videre har det bra når de faktiske forhold skulle tilsi en helt annen fremstilling. Veterinærer i offentlig tjeneste benytter gjerne positivt ladede dyr som velferd og trivsel når man omtaler dyr som det faglig sett ikke kan hevdes, faglig sett så kan det ikke hevdes at de opplever særlig stor grad av positiv livskvalitet. Og da snakker jeg jo om Mattilsynet og Landbruksdepartementet, altså det er også mange kollegaer som jobber der. Man snakker for eksempel om velferd for pelsdyr og velferd for verpehøns. Det er rapporter som har det som titel, som velferd for disse dyrene. Mens burlivet for disse dyregruppene inneholder veldig liten grad av positive opplevelser. Så det er på en måte ikke noe innhold å fylle disse positive begrepene velferd og trivsel med. Men ved å benytte positivt ladede begreper på situasjoner med overveiende negativt innhold for dyrene som lever i dem, kan veterinærer risikere å bruke sin faglige autoritet til å villede snarere enn å belyse dyrs behov. Dersom veterinærer bidrar til å underkommunisere problemer ved utnytting av dyr, kan det skade potensialet for dyreetisk debatt i samfunnet. Stortingsmeldingen for dyrevelferd beskriver at den norske opinionen er fortsatt i stor grad overbevist om at forholdene i norsk husdyrbruk er bedre enn i utlandet. Nordmenn har også relativt større tiltro til myndigheter og fagetater enn det som uttrykkes av forbrukere i Europa for øvrig. Det er jo interessant, og det vet sikkert mange av dere mye om. Sånn på siden sagt, så er jo ikke Norge bedre. Man har jo forbud for eksempel mot pelsdyroppdrett i en rekke land, og denne driften av høner i nakne nettingbur, som vi lenge har hatt, den ble jo først forbudt i EU, og så var det et EU-pålegg som gjorde at det også ble forbudt i Norge. Så det er jo litt pinlig. Det er fortsatt tillatt med bur, men de skal da ha en pinne og litt forskjellig i buret. Ikke noe spesielt trivelig, selv om burene kalles trivselsbur. Men fra produsenten da, det er salgstriks. Men det er bare et par eksempler på at Norge er faktisk ikke best i verden, og likevel så går vi rundt og tror det, og har da stor tiltro til autoriteter. Og dersom myndigheter og fagetater da tier om eller nedtoner problemer innenfor utnytting av dyr,
så vil de dessverre bidra til å hemme den dyreetiske debatten i Norge direkte. Veterinærer har hittil som gruppe ikke bidratt til å forebygge dette, men kan snarere sies så stilltiende eller aktivt ha støttet opp om det som næringsinteresser har ønsket å definere som akseptabelt utifra økonomiske og praktiske hensyn. Den dyreetiske debatten i Norge har jo utviklet seg til å omfatte et kritisk syn på den systematiske utnytting av dyr. Dyrs rettigheter har blitt et begrep som man nå diskuterer, og fokus på dyrs behov er jo mye større i dag enn det var da jeg begynte med dette arbeidet. Igjen så bekrefter jo stortingsmeldingen dette og skriver at oppmerksomheten har blitt skjerpet de siste årene. Og med befolkningen som helhet så har også veterinærenes holdninger endret seg. Selv om flere norske veterinærer som har gjort forsøk på å fremme dyreetisk debatt, har møtt utfordringer, det er jo da blant annet forfatterne av kapitlet som dette er basert på, er det nå merkbare endringer mot at også veterinærene som gruppe tar stilling til dyreetiske spørsmål. Og spesielt tydelig så ser man det i forhold til Veterinærforeningens rolle. Fra 2008 har Veterinærforeningen hatt et eget punkt i sin handlingsplan om å ta en aktiv rolle i dyrevelferdsarbeid. Og de har også ambisjoner om å ta en mer aktiv rolle i selve debatten. I 2010 så utnevnte foreningen for første gang et æresmedlem på grunnlag av dyrverninnsats. Og det er da min kollega Toralf Møtveit, som jeg nevnte i begynnelsen, som har vært en virkelig pioner på dette området. Og fikk da endelig for et par år siden en erkjennelse for det fra sin fagforening. En milepæl for Veterinærforeningens evne til å delta i utvikling av norsk dyrevern er uttalelsen om pelsdyroppdrett som ble aktivt formidlet i media. Det var da i 2009. Da skrev de i Veterinærtidsskriftet at dagens pelsdyrhold er basert på hold av aktive rovdyr i små nettingbur. Driftsformen betyr at dyrene ikke får tilfredsstilt naturlig adferdsbehov. Og den norske veterinærforening mener derfor at tiden nå er moden for å vurdere avvikling av pelsdyrhold i Norge. Og det er første gang veterinærene som stand har tatt et standpunkt til en politisk endring i et dyrevelferdsspørsmål som ikke myndighetene allerede har tatt initiativ til gjennom for eksempel da høring om lovendring og den type ting. Så her tar man altså en aktiv rolle i en debatt for å få litt fremgang for dyrene uten at politikerne har gjort det først. Og i forbindelse med dette, så det var jo i forbindelse med det at vi intervjuet presidenten Marie Modal, og hun uttalte da om det standpunktet. Det som teller aller mest er at vår medlemsmasse avspeiler samfunnet for øvrig. Samfunnets etiske holdninger til dyr har endret seg mye i løpet av de siste 20 årene. Vår opplevelse av hva som er etisk forsvarlig er endret. Og jeg er jo glad for å ha vært med og endre dette i over 20 år. Og jeg er glad for å kunne ha brukt den kunnskapen jeg har som veterinær til å skape holdningsmessige endringer for dyr og også legge grunnlag for og til dels skape politiske endringer for dyr. Og jeg ser det som en plikt egentlig, særlig med tanke på at det jo nettopp er manglende kunnskap, eller i alle fall ofte manglende konsekvens av kunnskap som ligger til grunn for den utnyttingen av dyr som vi ser i samfunnet, og den negative påvirkningen det har på dyrene. Så det er sånn at vi har bygget opp den utnyttingen av dyr over lang tid, og det var jo fra en tid hvor man trodde at dyr, ikke hadde følelser, at de ikke engang hadde smertefølelse. Og i lang tid, og frem til egentlig i dag for mange grupper, så tror man jo ikke at dyrs opplevelser, både positive og negative opplevelser, har samme vekt som våre. Altså man tror kanskje at deres smerte er litt mindre enn vår, eller at deres frykt er mindre enn vår, men det er jo ikke noe fysiologisk eller veterinærmedisinsk eller etologisk grunnlag for å tro det lenger. Altså forskningen er veldig tydelig og klar på disse områdene. De har samme nervesystem eller samme oppbygging av nervesystemet. Og det betyr at i utgangspunktet så er det på en måte likeverdige følelser for dem som våre er for oss. Og i noen situasjoner så kan de føle mer smerte og mer frykt i samme situasjon hvor vi kanskje ville synes at dette var ikke så farlig. Og i noen situasjoner så føler de akkurat likt, og i andre så føler de kanskje mindre. Men det er altså ikke fordi de har mindre evne, men fordi vi er forskjellige, og av og til så går noe mer utover dem.
Og av og til så er det mer likt. Og så er det jo selvfølgelig forskjellig fra individ til individ og art til art, og det vet vi jo med oss selv også. Det er jo, vi opplever ikke ting likt, men vi har lik evne til å oppleve ting. Så slik er det også med dyrene, og den forskningen som forteller oss det, den har jo bare blitt sterkere og sterkere og mer omfattende i løpet av de siste 10 årene. Og den nye dyrevelferdsloven, den sier jo at man skal bygge på ny kunnskap om dyrs evner og behov. Men allikevel så henger det jo litt igjen en sånn forestilling om at et dyrs frykt og smerte kanskje ikke er like mye verdt da, eller at den ikke er like ille for dyret. Og utfordringen for fagfolk er jo at dyrene faktisk opplever i likeverdig grad, selv om man har basert da utnyttingsformene på at de ikke gjør det. Så for å ta noen eksempler, så er det jo da ingen faglig grunn til å tenke at rev og mink trives i bur. Det er mye faglig informasjon som tilsier at de på ingen måte trives. Og det er ingen faglig grunn til å mene at elefanter og andre dyr bør holdes da i forhold for eksempel som sirkuset har å tilby, altså lenket fast eller i transportkonteinere og små innhegninger. Det er ikke noe faglig grunnlag lenger til å tro at det er greit for dem. Og det er all faglig grunn til å kritisere behandlingen av dyr i matindustrien, enten det er kuer som fortsatt står da bundet fast mesteparten av sitt liv, det er vel fortsatt cirka halvparten som gjør det, eller 40%. Og høner som fortsatt er i bur, kyllinger som har en fysiologi som på ingen måte tjener deres interesser og behov og liv. Og griser som for det meste da står i binger, hvor de ikke får utløp for sine behov. Så det er liksom all faglig grunn til å kritisere dette. Og dette er jo noe samfunnsmessige og politiske spørsmål som er i debatten. Man ser at det kommer mer og mer. Og det var det ikke i samme grad for 25 år siden i Norge. Så jeg er faktisk veldig glad for at jeg aktivt har bidratt til den endringen, og for å kunne gjøre det med veterinærfaglig kunnskap som en del av grunnlaget. Og så er det sånn at mange som er engasjert i dyrevelferd, de er jo av den oppfatningen at dette er noe veterinærene bør gjøre. Så veterinærer som fagpersoner har et spesielt ansvar for å verne dyrene. Det ligger jo da i veterinærloven for øvrig. Men hva det innebærer, det er det jo litt mer uenighet om. Så jeg har lyst til å sitere professor i filosofi Tom Regan på dette her. Han er jo en kjent dyrerettighetsfilosof og har utgitt flere verker om det. Og han utfordrer veterinærene som stand. Og da siterer jeg. Veterinærer er det nærmeste samfunnet kommer en rollemodell for den moralske opplyste behandlingen av dyr. Det er derfor grunnlag for stor bekymring når man finner medlemmer av dette yrket i arbeid for, eller som tilbyr sine tjenester til, de samme industriene som rutinemessig krenker dyrenes rettigheter, det industrielle husdyrholdet, dyreforsøksindustrien og så videre. Ifølge rettighetsfilosofien er veterinærer forpliktet til å frigjøre seg selv og sitt yrke fra de økonomiske bånd som binder dem til disse industriene, og stille seg til rådighet med sin store kunnskap og dyktighet som helbredere, som doktorer innen medisinen, til prosjekter som viser respekt for deres pasienters rettigheter. De første underskriftene i en ny kontrakt som omhandler rettferdighet og dyr, burde være fra de som hører til innenfor veterinærstanden. Det å mislykkes i og ikke klare å lede veien i denne sammenhengen, vitner om en mangel på moralsk visjon, eller mot, eller begge deler, som permanent vil ta glansen bort fra bildet av denne ærverdige profesjonen og de som praktiserer den. Så han er ganske hard mot de fleste veterinærer, for det er jo ikke så mange som tolker veterinæryrket på den måten. Og selv om det er vanskelig å argumentere mot Regans logiske ståsted, synes nå hvertfall jeg, så er veterinærer i praksis, som andre mennesker, forskjellig i sin motivasjon. Og kan man kreve visse holdninger til dyrevelferd fra veterinæren, holdninger som til dels er ensbetydende med pionerarbeid i samfunnet? Jeg synes det er et vanskelig spørsmål, fordi jeg personlig sier jo ja. Altså jeg synes det er en plikt med den kunnskapen man har
i mitt yrke og jobbe for mange av de tingene som jeg har valgt å jobbe for. Det er derfor jeg gjør det. Men allikevel så er det som sagt pionerarbeid. Det er jo ikke alt som man jobber for i forbindelse med dyrs rettigheter er på ingen måte akseptert i samfunnet som helhet, selv om det blir det i stadig større grad. Så det å kreve av en hel stand at man skal drive den type pionerarbeid, det er nok veldig vanskelig. Men et visst minimum bør man kunne kreve. Og hva kan samfunnet som kreve av oss som veterinærer i det offentlige rom? Jeg har prøvd å konkludere med noe av det. Jeg synes at man kan forlange av veterinærer at vi ikke i offentlig debatt tilslører dyrs lidelse og gjør situasjonen verre for dem ved å omtale som positive de opplevelsene som tvert imot er negative. Så å være ærlig med språket, altså når man har en faglig autoritet og folk tror at det du sier faktisk er sånn som det er, da må man tenke over språket sitt. Det er en utfordring for veterinærer å fremme respekt, egenverdi og velferd, som er sentrale begreper i vår nye dyrevelferdslov, når store deler av de dyrene man kommer i kontakt med lever i omgivelser hvor det knapt er rom for disse begrepene i en meningsfull betydning. Det er en utfordring for veterinærer å ikke bruke disse positive begrepene som retorikk for å forsvare politiske beslutninger og næringer som de har profesjonell tilknytning til, men i stedet bidra til å fylle dem med innhold som faktisk forteller noe om dyrs egentlige opplevelser. Men dersom man bruker ordet god dyrevelferd for pelsdyr i bur, høner i burdrift, grisunger i tradisjonelle binger eller kuer på bås, så utydeliggjør man at disse dyrene lever liv hvor vesentlige atferdsbehov ikke dekkes, og hvor positive opplevelser ikke dominerer hverdagen, for å si det mildt. Og på samme måte så kan det diffuse begrepet akseptabel dyrevelferd skjule at det kan ligge en konflikt mellom faglig vurdering på den ene siden og politisk vurdering på den andre siden mellom linjene. Men det kan jo ikke den som hører nødvendigvis forstå. Altså hvis en veterinær sier at dette er akseptabel dyrevelferd, ja, så tror man at det er en ren faglig vurdering. Men det er jo egentlig ofte uttrykk for at man har kommet til en slags middelvei og representerer flere ting på en gang. Jeg synes man kan kreve av veterinæren som fagperson at vedkommende skiller mellom hva vedkommendes vurdering av dyrets opplevelse er, og hva som er vedkommendes politiske og eventuelt personlige aksept av hva mennesker har rett til å utsette dyr for. Publikum skal kunne forvente at veterinæren ikke legger skjul på de negative opplevelsene til reven eller høna i buret. Dersom veterinæren likevel ønsker å forsvare slik dyrehold, må vedkommende klargjøre at det ikke er som dyrlege, faglig forsvarer av dyrenes beste, som han eller hun uttaler seg, men i kraft av andre interesser. Dersom man representerer næringsinteresser eller politiske avgjørelser, så har publikum og de andre deltakerne i den offentlige dyretiske debatten rett til å vite det. Veterinæren må ikke bruke sin faglige autoritet til å forsvare bruk av dyr som går utover dyrene, for i så fall skader veterinærene dyrene og deres mulighet til å løftes i den etiske debatten. Og tross alt så er det jo sånn at de vi da har kunnskap om og uttaler oss om, det er noen som ikke kan forsvare seg selv. Hvis man kan tenke seg en parallell til noen som vet mye om en gruppe mennesker, antropologer eller spesialleger eller hva det måtte være, og man får da uttalelser som på en måte forsvarer en form for utnytting eller diskriminering eller hva det måtte være, så har i hvert fall ofte disse gruppene mulighet til å selv bli med i debatten og si at det her tar vi avstand fra. Eller man har støttespillere eller pårørende som kan ta den rollen. Men dyrene vet jo faktisk ikke hva vi driver med, hvordan vi forsvarer behandlingen av dem, og det er jo liksom prisgitt oss. Og da blir dette å ha kunnskap om dem, vite hva de vil, da blir det en desto alvorligere sak. Det ligger et ekstra stort ansvar hos oss som påberoper oss kunnskap om de som ikke kan forsvare seg selv. Og da tror jeg avslutter. Så får vi heller bruke litt mer tid på spørsmål. Ja, hjertelig takk for et inspirerende og veldig velartikulert innlegg. Da er spørsmålet over, ja, vi har med deg. Ja. Oi, det tok masse tid.
innmari interessant å høre på deg, og samtidig så toucher du jo inn i noe av det som jeg sa i sted, nemlig dette her med økonomien og den økonomiske forvaltningen og samfunnets hegemoni i å sette beslutninger og retningslinjer for hvordan vi opptrer oss. Skille mellom dyr og mennesker har jo også en ganske stor forankring i religion. Altså, religion har ofte sagt at mennesket er opphøyet, og dyret er underordnet. Og vi er jo karnivore, veldig mange av oss, altså vi spiser kjøtt. Vi spiser dyr. Og det, rovdyrene spiser jo også andre dyr, så det er jo på en måte noe sånn problematisk nesten i genetikken, eller i hele der essensen i å leve, som ligger der med at alt liv konsumerer annet liv. Vi tilkjenner jo ikke gress og korn og sånn noe særlig egenverdi, sånn sett. Altså, så det er et skille da mellom det vegetabilske og det animalske. Men kjøttkonsumet har jo økt vanvittig i de årene vi snakker om som du har vært aktiv, samtidig som dyrevelferden har kommet på banen. Ja, vi spiser mer kylling enn noensinne. Sånn at vi kommer nok ikke dit hen at vi kan slutte å bruke dyr i vår egen interesse i dette samfunnet som vi lever i nå. Altså det virker ikke som det er mulig å komme dit. Det er ikke sikkert vi vil komme dit heller. Så det er jo frem til i spørsmålet ditt, er sånn, hvor er grenselandet ditt? Hva er grenselandet i forhold til akseptable nok vilkår for å gjøre de tingene som vi gjør, nemlig å lage kyllinger som vi spiser og kuer som vi spiser og sånn? Eller er det en absolutisme i det, altså at man skal ikke gjøre det? Det synes jeg er vanskelig i dyrevelferd, for jeg spiser kjøtt. Jeg har til og med ganske mange dyr selv, som jeg må forholde meg til etikken til. Så der butter jeg litt i forhold til det du kom med, og lurer på hva er din posisjon der, eller hva slags posisjon skal man ha der? Ja, nei, altså jeg spiser jo ikke dyr, og prøver å unngå å skade og ta liv og bruke i den, altså så langt som mulig. Og sånn som så du var litt inne på dette med at vi er karnivåre, vi er jo omnivåre, og det, i det ligger det jo et valg. Og det er ganske vesentlig, og Noah er veldig opptatt av å få frem det at vi, altså det sier seg selv, vi mennesker har utrolig mye valg, ikke sant? Bare hva skal man ha til middag i dag, hvordan skal man hygge seg i kveld, altså det er liksom masse valg, og så er det disse deler av verden, og på grunn av ulike forhold som også da er menneskeskapte, som gjør at noen ikke har så mye valg. Men sånn i utgangspunktet så er mennesken en art som kan ha mange ulike valg. Det ser vi jo rundt oss. Vi har skapt veldig mye valg. Og der, liksom, i det rommet, at jeg tenker at da, fordi at vi har mange valg, og fordi at vi også har mye makt, det sier seg også selv. Vi ser rundt her, og det er som mennesketing så langt øyet rekker, ikke sant? Og det at vi har så mye makt over andre, kombinert med så stor evne til å skape fleksibilitet og dermed mange valg, gjør at vi også må ta ansvar. Og det ansvaret, sånn som jeg ser det, må være å ta så hensynsfulle valg som overhodet mulig. Og der er det en skala, ikke sant? Man synes man tar hensynsfulle valg hvis man for eksempel ikke går med pels, og det er helt korrekt, det gjør man. Men det er mye mer man kan gjøre, ikke sant? Man kan unngå å bruke kosmetikk som er testet på dyr, og så, det er også et veldig lett valg, det er liksom bare det merke i stedet for det merke, sånn kjempelette valg. Og så kommer man ned på mat man spiser. Ja, da kan man faktisk også ta en del valg, og det er ikke vanskelig valg det heller. Det er faktisk ganske enkle valg det også, men de føles ofte vanskeligere, fordi at det er liksom også tradisjon rundt dette når familien spiser en viss ting, så ikke sant, det er veldig forankret i vaner, hva man har vokst opp med, hva man som føler seg komfortabel med i sosiale sammenhenger og så videre. Men hvis man går bare rent på valgene, så har vi de valgene til å unngå å utnytte dyr i veldig, veldig mange sammenhenger. Kanskje ikke alltid, kanskje ikke hvis man lever veldig langt opp på Nordpolen, og det er der man lever, og ferdig med det. Altså, da er det ikke sikkert du har de samme valgene. Men for veldig mange av oss så har vi de valgene. Og det er nettopp det å liksom se at vi har det valget, vi har den makten. Hvorfor tar vi ikke det mest hensynsfulle valget? Det er liksom der vi prøver å få diskusjonen.
Og så er det det med grensesetting. Det kommer også veldig ofte opp, altså hvor går grensen? Og da er det noen som også spør, du spør om dette med kjøtt, og skal man absolutt ikke spise dyreprodukter og sånn. Men det er også noen som spør om, ja, skal man ikke gå i skogen fordi det er insekter der, ikke sant? Altså der, grensesettingen er man ofte veldig opptatt av. Og jeg tenker at det er ikke sikkert den grensen nedover i forhold til hvor mye hensyn skal vi ta. Det er ikke sikkert den er så interessant, for hvis noen tar veldig, veldig mye hensyn, så skader jo ikke det noen. Det er grensesettingen oppover som er som interessant. Nå har vi liksom gått gjennom taket i forhold til de grensene som vi burde ha satt for lenge siden. Vi lager dyr som altså ikke kan stå på beina etter 4 uker, som vi nevnte kyllinger. Det er langt over grensen. Så det handler på en måte om å trekke grensen nedover da, og diskutere seg frem til lavere grenser for hva vi tillater oss å gjøre med dyr som samfunn. Og så tror jeg da at man absolutt trenger også det perspektivet at må man i det hele tatt gjøre noen noe vondt? Så hvis man tenker over det hver gang man står i den problemstillingen, så er det veldig ofte at man egentlig kan komme til nei, jeg må egentlig ikke det. Jeg kan egentlig gjøre et annet valg. Og så er det ikke sikkert det alltid er sånn. Men ja, det er sånn jeg tenker i forhold til dette. Og så har jeg lyst til å si noe om dette med at du har helt rett at kjøttkonsumet har jo flydd i været. Samtidig som bevisstheten på dyrs rettigheter er økt, og samtidig som det også har blitt flere vegetarianere, så de som spiser kjøtt spiser mer kjøtt. Da. Veldig spesielt egentlig, men sånn er det. Men det er ikke så rart, fordi disse industriene som selger oss de produktene, det er jo store industrier. De gjør jo jobben sin godt i forhold til reklame, og det kommer jo ikke et... nå har ikke jeg TV, men de stakkerne som har TV, de kan sikkert bevitne at det skal ikke så veldig mange minuttene til før du får en reklame fra Gilde, eller altså noen som viser deg hvordan du kan lage en fin kjøttrett. Det er veldig få reklamer om hvordan du kan lage et fullverdig måltid uten noen animalske produkter. Og det er jo ikke en tilfeldighet, det er jo der pengene ligger. Tradisjonelt så har disse industriene, altså de får mye overføringer, og de klarer å få ut budskapet sitt. Noe er en veldig økonomisk sett liten organisasjon, faktisk. Og det er rett og slett et sånt maktforhold som gjør at man... at man får folk til å spise mer av de produktene, selv om folk da egentlig er mer interessert i dyr. Og så det her med hva er mulig. Jeg tenker at jeg har ikke faktisk lyst til å se at vi kommer aldri dit. Fordi hvis man ser på både behandlingen av dyr, og at flere og flere tenker over det, og også i forhold til at FN har utpekt kjøttproduksjon som en av de 2-3 hovedproblemene i forhold til klima og en rekke miljøproblemer, som alt går i retning av at vi må begynne å fokusere på dette snart, vi må begynne å tenke på dette ordentlig snart, vi må begynne å handle snart, ikke sant? Alt går på en måte i den retningen, i den internasjonale debatten. Men man har jo ikke riktig gjort det ennå, ikke sant? Det er fortsatt veldig sånn, ja, nei, vi kan jo ikke slutte med kjøtt, nei, for det vil vi aldri gjøre. Så der, man er på en måte i en sånn litt dirrende posisjon i den debatten, hvor alt presser på for at man egentlig skal begynne å virkelig ta grep og si at jo, nei, men nå må vi i hvert fall redusere med 50%, eller ikke sant, nå må vi virkelig begynne å gjøre noe, samtidig som det ikke har skjedd riktig ennå. Og jeg tenker at det er jo et fantastisk bra utgangspunkt for at det faktisk kommer til å kanskje skje en ganske radikal endring i hvordan man for eksempel spiser. Det er ikke sikkert jeg har rett, men det er på ingen måte sikkert at jeg har feil. Det har skjedd veldig uventede ting i historien før, så man trodde at dette vil aldri skje. Og nå er vi der. Så det vi vet er at det er viktig å... redusere kjøttforbruket. Det er viktig for dyrene, det er viktig for miljøet. Og jeg har lyst til å holde meg der i debatten, i stedet for å tenke at man ikke kommer dit, og at man liksom skal akseptere et eller annet nivå av utnytting på på det grunnlaget. Fordi det er jo også et aspekt her at man kan ikke få
liksom, bedre velferd for dyr innenfor de systemene i vesentlig grad, med det høye forbruket heller. Vi er også av den grunn nødt til å liksom, trekke ned. Så ja, det ble jo veldig langt svar, men jeg håper... Da det Kjetil først, og så det Vidar etterpå. Jo, jeg tenker at når man skal spise dyr eller ikke, så på en måte får man jo da en sånn resirkulering av den gamle diskusjonen om totalavhold som måte avholds, ja, måteavholdsbevegelsen fra 1800-tallet, den siste var jo på kvalitet, og man skulle ikke gode viner, og liksom i moderate mengder da, og det, altså, det var en del i Japan for noen år tilbake, og jeg ble så fascinert av den sånne type matkultur, der man spiser veldig lite kjøtt egentlig, men det man spiser er veldig høy kvalitet. Sånne okser som får daglig massasje, og kjøtt som er sånn helt himmelsk, da, helt sånn ubegripelig, som man liksom har spakt, hvis man noen ganger har liksom hatt en stor råbiff på tunga, så får man en sånn indre styrke som bare varer ved resten av livet. Det er liksom så godt. Så det er liksom, jeg tenker at det kan være en strategi da, sats på kvalitet, rett og slett. Altså, at man spiser mye mindre kjøtt, men mye høyere kvalitet. Problemet er at folk spiser utrolig mye junk, ikke sant? Som, og det er liksom økningen av kjøttforbruket. Så det var ene kommentar. Andre går på, liksom, på innholdet i, mer sånn på, liksom, ja, ikke på denne spesifikke diskusjonen, men mer sånn generelt da, på seminarets innhold. Og jeg vil bare si at jeg synes at altså innlegget ditt, Siri Martinsen, var veldig flott og fantastisk eksempel egentlig på akkurat dette her med liksom, hva kan en kritisk intellektuell være i dag? Liksom, hvordan kan man være kritisk intellektuell? Og egentlig synes jeg det passer veldig godt med det argumentet jeg prøvde å gjøre helt sånn generelt da, på at det er egentlig umulig da, å ha en sånn type allmenn inntil sånn Sartre, Bernard, Henri, Levi, rolle, det er egentlig umulig da i dag. Altså, man kan ikke være allmenn intellektuell. Altså, kjernen i å være kritisk intellektuell i dag handler om en evne til å kritisere sin egen profesjon eller sitt eget fag, og altså, kombinert med oversettelseskompetanse. Da. Og jeg synes at du gjør begge deler veldig flott her. Da. Og det har satt veldig stor pris på det innlegget. Men det er det som kan jeg stille som spørsmål da, i den sammenhengen. Det er altså, forholdet mellom sånn profesjonsintern kritikk, altså kritikk i faglige fora, og på en måte altså offentlighetens rolle. For det er jo alltid vært sånn egentlig, i alle moderne profesjoner, altså innen de lukkede faglige fora, så kan man si hva man vil. Men ikke sant, mange profesjoner har sterke normer på at man, altså du skal ikke kritisere fagfeller utad, ikke sant? Utad så er vi en enhet, altså legene har jo liksom, har den type normer, Så spørsmålet egentlig, hva er verdien i å bryte disse normene? Altså, når og hvor trenger man noe mer enn en sånn intern kritikk i lukkede fora? Ja. Ja, tusen takk for fine ord, for det første. Og det, ja, det er sant det der, at den lukketheten, den har definitivt vært i veterinærstanden også. Jeg kan også legge til at jeg er den første veterinæren som er utdannet av Norges veterinærhøyskole uten bruk av dyreforsøk. Så har andre fått anledning til det etterpå, og dette er jo noe som også gjøres i andre land. Men det er eksempel på en sånn måte å prøve å få alle til å liksom akseptere det samme. Da. Så det var jo ikke spesielt lett, det kan jeg jo si. Og jeg vet at da tidligere veterinærstudenter som har prøvd dette, de har blitt veldig dårlig behandlet av den der, nei, du skal ikke, dette her vet vi best, og du skal bare forholde deg til de retningslinjene som alltid har vært i dette yrket og i den utdannelsen og sånn. Det var liksom veldig sterke sånn, styringer overfor dem, så de klarte jo ikke det da. Og jeg tror at noe av grunnen til at jeg klarte det var at jeg på forhånd hadde på en måte profilert meg offentlig også, at man visste at det var også min rolle, liksom, så dette ville komme ut uansett, på en måte. Men jeg har lyst til å si at det må alltid gjøres respektfullt, altså hvis man kritiserer sin egen stand, så synes jeg alltid det skal, og andre også for den del, så
så ser jeg ikke noe problem med det så lenge det gjøres liksom, respektfullt. Å gå ut og si at ja, du har ikke peiling på hva du sier og sånn, det er ikke noe hyggelig eller profesjonell måte å gjøre ting på. Derimot så synes jeg, i hvert fall for min egen del, at det har vært veldig nyttig å poengtere liksom, forskjellene på hva som er faglig vurdering, og når vi går over i å ta med oss faget for å da gjøre, altså, ta etiske konsekvenser på en måte. Når jeg for eksempel diskuterer med han som tidligere var veterinær i pelsdyravlslaget, så var jeg ofte veldig nøye på å si at ja, vi er begge enige om, tror jeg, at disse dyrenes areale i buret, det tilfredsstiller ikke deres liksom, behov for bevegelse og utfoldelse og atferd. Og det var han, i hvert fall, som oftest i private debatter, enig i. Ikke sant? Så man kan på en måte si at ja, men vi er faktisk enige om dette. Men han sier da at likevel så mener jeg at de ikke lider at det er akseptabel velferd. Og der kommer det inn på det at ja, akseptabel, fordi man da har tatt en annen avveining også. Mens hvis man bare skal ta utgangspunkt i dyrets behov, som da jeg gjør, så vil jeg si at ja, derfra så er det da ikke akseptabelt. Så det å liksom skille mellom at man faktisk er enig om noen sånn basale ting ved dyrets situasjon, det har vært litt viktig for meg i hvert fall. Og i hvilke tilfeller er det viktig å ha uenighet i det offentlige rom? Særlig der hvor det går ut over en tredje part, hvis man ikke gjør det, tenker jeg. Og det går jo ut over dyrene hvis vi liksom skal hysje ned og tie og være enige oss mennesker imellom og ikke snakke om deres situasjon i det offentlige rom. Så der synes jeg det er veldig viktig, og det kan sikkert finnes mange paralleller også i forhold til andre saker, at der det går ut over en tredje part, der det er noen som på en måte lider under at det blir taushet rundt et tema, da. Der er det viktig at også fagfolk er ute og diskuterer offentlig, og at man ser at det er forskjellige meninger. Det var vel det. Ja, og så var det dette med, det er flere som tar den varianten med at kjøtt skal bare være på søndager og sånn, og det, altså, hadde vi fått til det, så hadde det vært veldig flott, for det er jo veldig fin reduksjon med 6 dager vegetarmat i uka. Men allikevel så er jeg litt opptatt av at vegetarmat er også gourmetmat, ikke sant? At man ikke skal ha den der hygen etter at, åh, ja, men endelig får jeg kjøtt på søndagen. Så jeg tror vi får liksom litt bort fra det og tenke at, altså bare se at det er nydelige matopplevelser som også ligger der uten at liksom den kjøttindustrien er involvert. Da. Så det er det jeg prøver å gjøre. Tiden går, men jeg tror vi tar oss litt tid. Vi har 3 kvarter pause og sånn, og vi får maten opp hit. Så vi har på en måte litt god tid da. Så jeg gir ordet til Vidar. Ja, skal prøve å være kort. Takk for et veldig engasjerende innlegg. Jeg likte jo også godt at du trakk de litt sånne universitetshistoriske perspektivet tilbake til utgangspunktet. Fordi jeg synes veterinærvitenskap er et veldig fascinerende felt. Da, for hvis man ser på tidlig universitetshistorie, så driver man jo ikke med vitenskap på universitetet. Da driver man med dannelse. Mens de som driver med vitenskap, det er sånne litt sånn mode 2-aktige områder, som veterinærvitenskap. Espen har skrevet en bok om fengselsvitenskap. Og et annet felt er militærvitenskap. Dette er felter som har egne tidsskrifter og foreninger som jobber, og som klamrer seg til vitenskapsbegrepet. Kanskje fordi de er epistemisk svake i forhold til det som er det rådende hegemoniet, som er dannelse. Ikke sant? Så de kaller seg vitenskap, for det høres modern og kult ut. Og da er det jo kommet langt, da, hvis man ser i forhold til i dag, sånn som du frem til i veterinærmedisin, som en sånn, hvis jeg forstod det riktig med Tom Reagan, som en sånn slags pionergreie, at veterinærmedisin står i en særstilling eller en fortropp når det gjelder disse samfunnsengasjerte debattene. Så jeg bare lurer på om du kan klargjøre det. Jeg følte om du mener det med pionerarbeid, eller om det er en generell greie som egentlig finnes i alle fag, altså forskjell mellom, vi var inne på liksom sosialøkonomi, økonomi, medisin, sosialmedisin, og om dette egentlig er debatter som foregår i alle fag på lik linje. Så det er mulig å misforstå det, men om du kan tydeliggjøre det. Altså Tom Reagan er jo en filosof da, så han, det er på en måte hans utfordring til veterinærstanden og veterinæryrket. Han mener at det er sånn vi bør være, men det er jo ikke sånn vi er. Så det er i hvert fall en klargjøring. Det kan sikkert være, altså når man går inn i de forskjellige fagfeltene, så kan det sikkert argumenteres for at liksom, dere som vet så mye om dette, dere bør være pionerer i å gjøre dette området bedre, sånn på en generell basis. Men jeg vet ikke så mye om, altså jeg
Jeg ser ikke helt for meg liksom noen umiddelbare paralleller her. Altså, Tom Reagan jo en dyrerettighetsfilosof, og det jo med det utgangspunktet at han tenker at samfunnet generelt behandler, altså, nedvurderer dyr i veldig stor grad og behandler dem ikke spesielt bra. Her har vi en yrkesgruppe som alle tror vet masse om dyr, og vet hva som er bra for dem. Da bør faktisk de liksom, snakke ut. Så det det som er hans utgangspunkt. Jeg helt enig i det. Men jeg vet nok litt for lite om andre fagfelt til å liksom, si om det noen helt klare paralleller og parallelle utfordringer som har blitt gitt da, til en faggruppe. Truls, du hadde en spørsmål. Ja, jeg lurer på, i og med at jeg ikke kjenner utdanningen og sånn, så er det, du snakket en del om at ekspertene, veterinærene og sånn, deres rolle i offentlighet og formidling og skape debatt og sånn, men hva finnes det i det hele tatt? Finnes det noe sånn, hvordan er utdanningen bygd opp? Finnes det noe liksom tradisjon for fagkritikk? Finnes det noe liksom, er emner som dyreetikk og i hele tatt? Omgivelsene til liksom til hele veterinærfaget da, matproduksjon, forbruk, samfunnets normer etc. og sånn, er det noe innslag av det helt tatt i utdanningen? Nå ser jeg på veterinærforeningen under politikk der, det handler jo mer eller mindre ikke om dyr, men om mennesker som er veterinærer. Så liksom utdanningen og tidsskriftet, den type offentlighet og fagforeningen og sånn, er det, finnes det, jeg tenker at det, hvis man skal på en måte få satt dine temaer på dagsorden, så må det, så burde det jo være der, altså i, som en del av profesjons... Ja, nei, det et godt spørsmål, og det svaret på det jo at tradisjonelt så har det vært veldig lite av det, altså på grunn av den historien. Utdannelsen er veldig tettpakka, det skal jeg også si. Altså, den inneholder veldig mye, og så skal den av politiske grunner være litt kortere enn medisinstudiet, for det skal være litt mindre sånn fin og høythengende. Men den inneholder jo på sin minst like mye, og det gjør at hele studiet er liksom sånn ganske intenst da, og der skal man gjennom liksom alle sykdommer til forskjellige dyrearter eller dyregrupper og alle anatomi og fysiologi og alt dette basale, ikke sant? Så det er, og så skal man ha klinikk på de ulike, så smådyrklinikk og stordyrklinikk, og kjøttkontroll på slakterier. Man skal liksom gjennom alle mulige yrker da, i praksis i studio. Så det betyr at det er ganske dårlig tid. Og det er nok litt av grunnen, men så er jo litt av grunnen selvfølgelig også at etikk ikke har blitt tradisjonelt spesielt vektlagt som liksom et sånn diskusjonsfag og som noe som man bør forbedre. Det er bare sånn at ja, vi er jo så flotte og fine fra før av alt vi gjør er bra, så vi trenger, det er liksom en del av det daglige, altså av alle fagene. Det er vel mer den tilnærmingen man har hatt til det, men det er jo ikke en del av alle fagene. Du kan si at normene som er ganske lave da, tross alt, de kommuniseres jo, naturligvis. Men dyretikk og dyrs velferd som en sånn egen arena, altså diskusjonsverdig tema, det står ganske svagt. Man har noen timer dyreadferd, så det er også alt for lite. Den delen som mange tror at vi vet mye om, men som vi faktisk er nødt til å finne ut litt mer om på egen hånd, den er ganske liten. Og også etikk er liksom en del av det. Nå har det blitt, altså det, fra veterinærene selv, så er det et ønske om å få mer av det også, særlig veterinærstudentene. Det har jo i mange år vært sånn etikkforeninger som veterinærstudentene har vært med å ta initiativ til. Og de sier alltid at de vil ha mer av det her, de vil diskutere ting og ha det inn i utdannelsen. Så det er liksom et press om å gå mer i den retningen, men det foreløpig har vært ganske lite. Men så, når du snakker om normer, så er det klart at de blir jo kommunisert, da, de normene som er, ikke om de er riktige, men de som er, blir jo kommunisert. Det blir ikke direkte kritisk diskutert, det vil jeg ikke påstå, men det blir kommunisert. Så for eksempel da i
Nå husker jeg ikke hva slags fag det var faktisk. Jeg tror jammen det var dette etologidelen. Så husker jeg veldig tydelig, ok, nå er det 12 år siden da, minst, men så er det kanskje bedre nå. Men jeg husker tydelig at foreleseren da sa at det er jo litt kritisk debatt om dyrs velferd i samfunnet. Men det vi veterinærene skal si, det er at alt vi gjør, gjør vi for dyrenes beste. Men det gjør vi jo ikke. Ikke sant? Det er jo alltid avveininger der. Så det er jo bare tull at vi skal si det. Og vi skal i hvert fall ikke lære å si det som en eller annen maskin. Liksom. Så jeg reagerte jo på det, og det gjør mange studenter. Så det er et press for å komme litt videre. Og man ser i tidsskriftet at man har kommet litt videre. Der har det blitt liksom mer sånn debattartikler og ja, litt mer fokus på det. Men undervisningen den kommer nok litt etter også fordi den er såpass presset fra før. Da setter vi strek der. Hjertelig takk til deg, Sigrid Marken.